største trúbelagin til ungum tryggvandi í Føroyum og í dag. Hetta summaret Hej, hjertelig velkommen til Verklighets.fo. I dag så I stedet I Hirtshals-after. Og I dag så får jeg ta som evne alkohol. Vi spør spørsmålet, kan hin tryggvandi drekka? Og så skal jeg si at jeg har unga vi så riktig av fyrrøyga med til et video som til just hettar. Og her tar jeg sier jo fyrrøyga med og sier det granska evne alkohol, så jeg har mot syne av alkoholet og å drekka fullkomlig brøtt seg til jeg har lest I Orgods. Så jeg ber tekken om å be Gud åpne til hjärsta og be han vise tekken av sannlegene og I året syne og bøkene. Og når også I vast og lese versene som jeg nevner, til de Orgods. Du vil også I vast se hashtag rusfri sommar 1. måneder. Hva mest dette? Hashtag var nevnt av sosiale midlene knyta link eller mindre sammen. Sommar det som vi njóta på nå. Ruser, hva så til? Ruser, rusevne og rusdrekka nekka som avvirker høyland såleis at han får rus. Rusevne forgifter høyland såleis at han virker ikke som han skal. Høyland klarer ikke langer å huske klart og logisk. Ruser avvirker kjenslene og til just tog at alkoholdrikker så bindende. Tja vanlig feltre. Personen som drekker for kjenslene av at han gleder, kjøttsikker, stuttliger, sosialer og passer inn. Løy nok passer dette ikke I verlegene. Høyland vil avvirke og kjenslige til å holde det, men verlegene en annen. Ruser gjør Høyland et filter og lider verlegene annerledes enn han verlegene Hva det når du har folk sier, det så det der. Og så spørs du, hva gjør du? Og det svarer det minnes ikke. Sannleggen at ofte hender ikke stortlig eller særlig kjær kvölde. Det som hender ved rusren avvirker I høyland, tøymon kjenslelige. Det som ganger vil lide av brillen. Verleggen ser annerledes ut I høyden, tøymon som avvirker av rusen. Så det andre gjør det som ikke drekker, du har ikke misset nære, og du har vært fremme I ikke misset nære vi ikke drekker. Og gjør gater at ikke alle alkoholikere likanlige, men jeg alkoholikere eller avhengig I tannmån, at jeg avhengig av filtrene, kjenslene og kjølsikkerheten som kommer frem til du drekker, eller avvirker av alkoholet. Og jeg lyser meg frem til at hashtag rusfri sommar en kampanje eller et avdragsemplar kross og skipa 4. De spør hvor det nøyet å rusa seg og be til at det være hekta sommaret. Hver lengt til avvirkene av alkohol. Alkohol skriver kroppen ometallig. Begge høyla, lika, mea, hjärsta, bøyn, nerver og mekt annet. Alkohol virker som kreft, framkallende for mer enn 20 slag av kreft. Blackout, til at du detter av, virker som partvis amnesia, til at du mister vite og minne. Og en serlekten sier, granskere enn ikke kommet frem til hva hender I kroppen og tar du for temperament, for han vil hette det mest reende av alle følelsene I alkohol hever. Jeg får ikke mer inn av lengtur avvirkene eller fylkene av alkoholen, så jeg heter kunne de lese alt om maneten og negativt om vite langt og fylkene som så ometelige rævligere. Flere av de kan ha kanskje også misvitt folk og familielimer begrunnet av alkoholen. Stort sagt alkohol alls ikke vinnerligt med å kroppen. Mennesker kan holde at det en stortlige, men kroppen holder det alls ikke. Og han viser det. Hvor drekker ikke. Årsøkene det nekvar for å lette være ved å drekke. Det kan jo gå bra samtidig. Vi har hørt folk I sommersida med landet til spillet av tøy, til å være falsker, man ser totalt kickstarter ut. Men personlig må jeg si at øyneste årsøkene at de ikke rusene, at de ikke drekker at de tryggvande, at de ikke være året gods bøyblende løyen. Og da jeg drekk av min skole, setter jeg meg fire ikke å drekke. Og dette avvirker som jeg nevnte I sørste video at jeg valgte noen ting fra mine varsler og varsler som høtte om alkohol og årsøkene var oppfyllt. Jeg var ikke sikker I at jeg får å klare seg nøy hvis jeg onker bjør meg rusdrekke.
Flera min viðfakkum ta ballaust såkalla utan alkohol vid Red Bull eller onkel Örlon, men vi vet at det var det ikke lunge før enn de fulla. Og for å ballast akkurat lukka et las mine vi alkohol. Tid, det ikke å spela vi. Og det akkurat som året det ikke sier. Si mer tuina viner, og jeg skal si deg hvor du erst, eller hvor du verer. Tui viner, avvirska viner. Og minnes til at trekka vågen, øl eller sterkere drikker ikke en måte å bygge brygg mellom det som tryggvande og det vanntryggvande. Det skreiligt, det sker ditt kristna image. Og varst det det heller ikke nøyot. Flere personer i gammalsmente og nødvendighetsmente valgte vin og alkohol fra fullkomlige. Kan si at du drukker aldri nekka alkohol, eller nekka vi alkohol innholdet. Og vi vet ikke hva. Satan dår frøst okkur. Ta frøst okkur til å drekka, røyja, liggeva, og gjøre underskriv ting. Så gjør han det ikke knappelig. Han får ikke å klakka det trygg med. Nei, det kommer så lujande. Og jeg kan uimynda meg at det hender nekka såleis. Vi sier at Øyde Paul, og han tryggvande, han drekker ikke. Satan vet dette og egentlig smerter. Så han sa for Paul at han størst nok å si han til alkohol. Satan sier Paul at han kan vel fylkes ved hinn som drekker. Det akkurat så du ikke drekker og være sammen med hinn. Og i min Paul fylkes ved hinn som drekker, avvirker Satan Paul til at halda. At han en outsider, at han misser en part av stortlegene. Så jeg lukker Satan Paul til å holde at alkohol, det ikke det ringaste. En pastor sier nemlig at han kunne ikke trekke som han ville være når han ble fotler. Og neste for Paul for bjå alkohol, så tekker han ja. Og han drekker, og han drekker, og han drekker. Knappt da Paul varnast hvor så lengt av løy støvan i ferien, så samfører Satan om at nå gjør alt sammen. Og nå ungen vever alt. Satan for enda herst syndrom så negativt at han alls ikke ønsker å be god om hjelp. At han alls ikke ønsker å be god om fyrgjøring. Paul vet at han gjør skarpt, men han sier hjertet herst. Og nå det snakk om Paul som vet at det skarpt. Så man sier, men hva sier Bibelen om rus? Hva sier hun om rusdrekka, om vin, om adresskensene? Men nå fra vi i Bibelen at vi ikke god til å si om alkohol. Alt løyvligt, men ikke alt gagligt. Alt løyvligt, men ikke alt bygger opp. Ikke sørt sitt egna, men øyne for nestans. Anna kvørst tid til et eller drekka, eller hva de gjør det alt god til dård. Være omgått til avstøyd, hver som gjør den grykka eller samkommer gods. Så vi kunne si ut fra som versjon, kanskje det løyvligt å drekka vin? Kanskje. Men spurningen det gagligt? Vil det få til at veksa andalige? Vin og alkoholdrikker skiljer seg fra vanlige drikker som mjølk, saft, sovavatt og øren. Vin hever alltid opp på den sjale, og jeg kan løye øyn til å være avvirskaver. Og Bibelen hever negativt å si om en drekk alkohol. Begge om vin og sterkere drikker. Bibelen kallar vin spottare og sterkere drikk ofri kropp. Vin spottare, sterkere drikker heller gang, og tann slører at vi vil ikke viser. Vi kan spørre, det gagligt? Bibelen svarer så nøy, og en vil ikke viser. Bibelen sier at fatakker vil tann som elsker vin. Fatakker vil tann og elsker gleder der, og tann og elsker vin og olje vil ikke ryker. Det gagligt? Nei. Og lesa dit om hendingar og gammalsmette her alkohol vil misbrukt, så enda det alltid rikt. Vi leser med annet om Noah og Lot. Og vi leser også flere ferier og i begge gammalsmette og nødvendighetsmette at god ber mennesker holde seg fra vine ved landa prester og særlig menn som stod og fire og i samkom gods i gammalsmette og samkom gods og i nødvendighetsmette. Han ber fyrstrømmen og men holde seg fra vine, fra alkoholen. Og Bibelen sier at det husker ikke prinsesson og kongen og høvdingen å drekka sterkan drikk. Ikke som kongen å drekka vin, og heller høvdingen å drekka sterkan drikk. Du ta ut å drekka, koma til å gløyma hva lov og bodje rett alle arminga. Bibelen sier også kvoi vi ikke skulle drekka vin. Og jeg som versen av lovsvid at vin eller alkohol avvirskan ruser mikkar og døvmedene, og de får det at gjernast, får lust det ønskom. Og han sier videre, gjør vi honom sterkan drikk som undergengs noen nær, til seg han som sjuker. Videre i sin kapitlen forteller han hvordan vin kan være brukt som medisin, det brukte det som bedøvelse før, men ikke gjeva kongen da, ikke gjeva prinsessen da, og presten. Og videre hva?
Vi läser nämligen att vi som tryggvande, vi är utvald att kongliga prästa skapar, höjla tjå och närfolk för att de skulle kontra dikter hansare som kallar dig ut ur mysknon in i underfulla ljus. Du som tryggvande sätter upp sojus för Guds verk. Gud önskar att du ska ha det fra dig till det inte gagligt. Och om det är rätt som gamla testamentet säger i samband med Nya testamentet, så är det ett gott princip att hålla sig från alkohol. Det ständer att vi ska inte vara druckna av viner, vi ska inte vara avvarska av viner. Det är spittling, inte gagligt, men att vi skulle låta dem fylla av hela andan av åregods. Rätt dig inte druckna av viner till uttryck spittling, eller låta dig fylla av andan, så att de talar kvarsel annan vid Solomon, lovsången och andalig visum, synge och spela för Herren och hjärtat till Herren. Och fyllning av hela andan är inte som tar man fyller ett glas, men som tar ett segel och en segelskiva blir fyllt av vinden. Det alltså jag vill överra fyllt och flott vid hela andan. Och ett vers som lösningen är Kolosserbrevet 3:16. Lät i år Kristus är biblarna, vilka rykliga mitteltäckare så tid i ödlom visdome, lära och använda kvart annan vid Solomon, lovsången och andalig visum och synge intensliga och görsendäckare för Gud. Det alltså att hela versen är som jag har liv här bibeln är mittpunkten. Grundvärdligen så vi bättre allt och att det alltså jag har spurningar som sätter vi dock och läser bibeln och vi tackar avgör ut från bibeln. Vi läser bibeln och hela andra löjer och köpt en årgods i bibeln. Och nästa part kommer kött om god vill.